Velkommen til bloggens dag 11. Shit. I dag har hun Eva-besøk. For min del, jeg veldig trøtt. Så artig. Jeg smurte meg med litt selvblinding i ansiktet i går, fordi at det var forsvunnet så mye. Så nå føler jeg meg veldig fresh igjen. Jeg må drikke kaffe, våkne litt, så skal jeg pakke ned ting. Jeg har litt sånn gugg i halsen. Nei, vi skal ikke bli syk. Jeg hadde jo på meg den der røde julegensen min, som ser ut som en pakke, svær sløyfe på, til og fra lapp, alt mulig, på jobb i går. Og jeg tror jeg fikk 4 eller 5 kommentarer på den. Og det var faktisk en dame som bare sånn, ok, skal jeg åpne den pakken? Og jeg var sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si til sånt. Jeg bare, vi vet ikke. Det var gøy. Jeg har jo, hvis dere har fulgt meg en stund, så føler jeg har whinet ganske mye om, men i hvert fall om musikk til de her videoene, fordi, for de av dere som ikke vet det, man kan ikke ha, håper å si, vanlig musikk, man må ha copyright-free music, sånn at man ikke blir copyrightet. For min del så er det litt sånn, det har større betydning for de som tjener penger på videoene sine, for du får ikke tjene penger på videoene dine hvis du har noen copyright-music, håper å si. Og de har blitt så sinnssykt strengt på det. Altså, hvis noen nynner på hvis noen bare synger sånn Last Christmas, I gave you my heart, så blir det copyright da for den. Eller hvis de nynner sånn da må man jo finne annen musikk. Og jeg har liksom ikke hatt lyst til å bruke penger på det. Eller ja, jeg har lyst til å finne noe gratis. Men det har vist seg at den musikken som jeg vil ha, det er jo veldig mye gratis musikk, men den musikken som jeg vil ha, og som jeg synes passer til mine videoer, og som er litt sånn juleaktig, jeg har kanskje funnet 1 eller 2 som jeg liker sånn skikkelig godt, som er gratis. Så jeg kastet inn håndkle, og ordnet meg et abonnement på, det heter Epidemic Sound, og det er det jeg har sett veldig, veldig, veldig mange som lager YouTube-videoer jeg bruker. Og nå har jeg funnet en artist som er, som passer perfekt til det. Og han, hun, den heter Yubi med 2 i-a. Det er sikkert musikken som er på denne videoen. Det er musikken som var på hele gårdagen. Og de har veldig artige titler på sangene sine. Så jeg skal present to you. Du har Make It Rain med E-I-N. Du har Treat Your Elf. Det var den beste. All the Jingle Ladies. North Pole Dancing. Mistle Bro. Sad Christmas Dirt. Åja, det var ikke det. Når jeg sitter og drikker kaffe, og hvis jeg må på do eller må gjøre et eller annet, så gjør jeg alltid sånn her, fordi jeg vil holde på varmen på kaffen litt lengre. Er det flere som gjør det? Noen ganger så ligger det litt sånn notatbøker. Her er jo biblioteket sitt bok, så kanskje ikke så lurt. Så nå er det på tide å gå. Nå har jeg suttet litt for lenge og redigert. Jeg skulle egentlig ikke gjøre det, men. I går bedre enn dagen. Jeg tror det blir den korteste videoen. Det blir bare kortere og kortere. Men de her 2 dagene er veldig lang. Og så, jeg tror det er de siste sånn helt sjukt lange dagene for hele vlogmas. Så det er veldig bra. Jeg merket også noe, og det ville jeg bare adressere med en gang. Og det er at jeg synes selv jeg virker veldig negativ, men jeg er her til å si at det er jeg ikke. Det er fordi jeg filmer ofte på morgenen og på kvelden, og da er jeg trøtt. Og ofte når jeg kommer hjemme fra jobb, og da er jeg sulten eller sliten eller begge. Så det er på en måte bare akkurat i den situasjonen jeg er i sånn, åh, jeg er så trøtt, eller herregud, jeg er så sulten, så virker jeg veldig sånn negativ. Så det er jo en ting jeg har lært denne vloggen. Det har jeg ikke opplevd, eller sånn, det har ikke jeg lagt merke til før. Så jeg er egentlig, håper jeg, positiv og har det bra, men det er bare det at jeg filmer liksom det jeg tenkte her og da, og da blir det det at jeg er trøtt, eller jeg er bla bla bla. Men we fine, har jeg pusset tennene? Det har jeg ikke. Her går det fra en til ting til en annen. Så det her nevnte jeg i går, men hvis du ikke har sett den videoen, da må du se den. Så har jeg først en spinning-time klokka 10, og så jobber jeg på Vita fra 2 til 10. Jeg har noen timer mellom der, og da skal jeg
Rediger. Jeg har jo den her Instagram. Det må jeg legge ut. Instagram adventskalenderen min også. Og nå begynner jeg å komme på slutten av de videoene jeg har redigert. Jeg tror jeg har redigert til og med 10. helt ferdig, som er i dag. Så jeg må redigere det også. Så jeg skal bli å sette meg enten på en kafé eller bare på... Jeg gidder ikke å sette meg på bakgrunnen om jeg er på jobb, så jeg skal være på jobb hele tiden. Så jeg blir å finne en kafé og sitte der og redigere. Kan vi snakke om hvor tan og... Man føler seg så slim, altså så... Ikke sånn, ikke tynn, men jeg føler at musklene mine vises bedre. Det skal jeg bare være helt ærlig på å si. Se nå, nå når jeg er brun. Jeg skal fortsette å være brun. Hvor mange ganger har jeg nevnt å være brun i vloggenes foreløpig? Mange. Ok, nå må jeg sminke meg litt. Så hvis noen av dere brenner inne med spørsmålene, hvordan selvbrunning er det du har brukt i ansiktet ditt, så er det Sunspa. Dette er den Gradual Tan Lotion. Den har svart tuten nå. Dette er den gamle flaska. Men jeg er ganske fornøyd med den. Rett før jeg skal gå, så åpner vi adventskalenderen, for jeg kan ta med meg sjokoladen bortover. I dag er det 10. La det være Malteser. Gi ja, meg for svarte deg! Jeg liker Snickers. Jeg liker alle de her. Men Malteser tror jeg er favorittsjokoladen min ever. Jeg har funnet ut at det må være fordi den er dyr, og de andre er billigere. At det er derfor. Skal vi se hvordan... Chip. Skal vi se, det her er Festive Spice. Jeg liker at jeg lukter på alle. Og sier til alle. Så da legger vi sjokoladen i sekken. Sånn. Sist glemte jeg denne overgangen til Mac-en. Nå har jeg den. Kom på det før jeg la meg i går og bare, oh my god, jeg må legge ned. Jeg bruker en sånn app som heter TimeHop, der man kan se hva man har lagt ut på sosiale medier for 1, 2, 3, 4 år siden. Så langt bak det går. Og i dag fikk jeg opp at jeg la ut videoen der jeg satt opp juletreet. Det vil si at i går var det 1 år siden jeg satt det opp, og jeg har ikke satt det opp. Så det må gjøres denne uka, fordi det er så koselig å ha det opp. Ser at det begynner å bli lyst. Nå har jeg kjøpt meg pålegg og banan på butikken. Og så nå skal jeg gå opp. Family! I'm here! Selvfølgelig når jeg har med meg en overgang, så ligger den overgangen her som egentlig skal ligge der. Sånn, nå er jeg ferdig. Klokka er 10. Det har gått overraskende fort. Det har heldigvis vært litt å gjøre, så jeg har ikke på en måte stått og ventet på at tiden skal gå, så det er veldig greit. Så nå har jeg litt tid før bussen går, så jeg skal i hvert fall innom butikken en liten tur. Kanskje begynne å redigere denne videoen. Nå er jeg hjemme. Og jeg kjøpte i går, da jeg var på Rema etter jobb, så hadde de en sånn her med laks og pasta som var stått i nøye, som dere kan se. 50%. Og det var jo perfekt, fordi jeg visste at i dag kunne jeg ikke ha noe mat som tok lang tid, så... Er det der smekk, smakk, smikk? 2 til 3 min. Grunnen til at jeg var innom butikken nå, det var jo fordi jeg hadde så god tid, og at alarmen på CityNord blir satt på før bussen gikk. Så jeg var sånn, ja, da går jeg litt før den alarmen blir satt på, og så går jeg sakte til Coop Extra, går sakte gjennom. Og det finner man jo alltid noe man har lyst på. Så ikke ta mitt don't do as I do, do as I say, som de sier. Så kan du bare så vise dere hva jeg har kjøpt. Pepsi Lime. Den skal vi drikke nå. Og inspirert av meg selv i går, jeg kjøpte en sånn bitte liten. Men så jeg at jeg hadde den her, og det er jo det samme eple, ingefær og sitron. Bare at nå er det i stor flaske, så jeg kan på en måte bare ta når jeg vil. Føler meg min bedre i dag forresten. Ingen sykehetsfølelse. Og så hadde de 2 for 35 på de her muslebarene til Coop. Men de elsker jeg, fordi jeg som har teamet, trener, bla bla bla, mye sånn blablabla mellom,
trenger rask mat og veldig ofte. Så da blir det en med ristede hasselnøttstykker, og ja, biter, og med biter av hvit sjokolade og jordbær på den. Så 2 for 35 jo veldig bra. Her 6 stykker i, så det 35 kroner for 12 bare, det veldig bra. Og hvis jeg har lyst på noe godt, de skal ikke kjøle kaffe, så tar jeg, bruker jeg å ta meg noen sånne her. Men jeg avslutter bare denne sikkert veldig korte videoen her. Som sagt, dette den siste sånn her lange dagen før jul, så bear with me. Dere som liker korte videoer, dere sikkert kjempefornøyde nå når dere får sånn 8-9 minutter. Dere bare hoop hoop, og alle dere som liker typ 20 minutter, bare why? Jeg selv den som liker lange vlogger, helst 15 min og over, men jeg ser jo på analytics av mine videoer at det gjør ikke dere. Så her har dere de her dagene. Det bare å nyte dem, for i morgen og sikkert etter det så blir jeg å snakke dere ihjel. Så nå sier jeg og Pepsi Max Limen god natt, og vi ses i morgen. Ok, jeg bare tuller. Jeg må vise dere noe før jeg legger meg i natt i søvnet. Som dere vet så gjør jeg veldig mye rart. Så jeg sov normalt sett med vanlig pute og en liten pute på siden. Jeg har en sånn stor hotellpute som jeg driver og bytter på noen ganger, men akkurat nå så det i hvert fall denne her vanlige puta. Den store hotellputa, den lar jeg ligge i foten. Da jeg våkna, så lå den her. Denne lå der. Men jeg lå og sov på hotellputa, og den andre var på gulvet. Jeg kan ikke huske noe. Så det her har jeg gjort helt i søvnet. Jeg fant vel ut at, nå skal du sove med hotellpute. Da.